ikke i byer, skal ikke svelte ihjel og fryse ihjel. Nei. Det skal ikke være mulig i Norge. Nei. Jeg synes det flaut når jeg hører om folk ikke har råd til å betale strømregningene sine. Punkt 1. Punkt 2 at de da ikke har råd til å kjøpe mat. Det forbudt etter norsk lov bør være. Og jeg hadde vært flau hvis jeg hadde satt på Stortinget og opplevd det. Det unødvendig og muligheter til å løse. Så vær så god, de får sette i gang og løse det. Det det de har betalt for. Alle episodene til Nordpodden ligger gratis og ikke minst usensurert på Spotify. Gå inn og følg Nordpodden på Spotify. Da vi live. Ja, Kara. Dra mikrofonen inn til, så folk hører deg. Jeg litt, den bare dytte inn og sånn, den du, ja, det så beskjeden, det ikke, ja. Ja, det det. Jeg kledelig beskjeden. Nå skal vi ha sånn, det blir jo litt sånn, nesten sånn krisepodd I dag, det ikke det? Ja, det alt relativt da, vi litt I krig I Norge da, I alle fall. Nei, det kunne vært verre sånn sett da. Kunne vært verre, men. Ja. Men det bare sånn, da åpner, jeg har jo kjent deg. Har vi begynt nå? Nå ruller vi. Nå ruller vi, ja. Ja, jeg har jo kjent deg noen år, og jeg vet sånn ute, altså, jeg skal ikke påbrutte meg psykolog, men jeg sånn noglende menneskekjenner, og jeg har ikke noe problem med å ærsle at unga mine, eller lommeboka mi hjemme hos deg. Og det mer enn jeg kan si om noen av politikere. Og noen av dem bor faktisk I bygden her, og Vedum. Men, altså... Det var et kompliment da, mot Øst da. Ja, det et kompliment. Det koselig at du begynner med det. Ja, så ja. Det jeg skal prate om her ikke for at det ikke kjeltringer og grådig. For det ikke. Det ikke arbeidsfolk, og det ikke ønsker å bare ha et levebrød, og være med og bidra. Hva som skjedde her nå? Nå meldes du inn til slakt, og nå det krise. Ja, krisen, det skjedde jo litt, det var litt rart at det den 31.3. Ja. Og merkelig, han... Jeg har jo syslet på tanken om jeg kan begynne, ja, kanskje da, for at jeg begynte med at jeg liksom lurte på hva vi skulle gjøre, eller så jeg lurte på, I samråd med min sønn, at vi måtte ned på dyretallet, og ned 31.3, da fikk jeg liksom nok, så da bare begynte jeg å ringe på Nordtøra og høre om muligheter til å begynne å avgrense og få vekk noe dyr. At det ble for mye arbeid? At det ble for mye arbeid, og så lenge vi ikke vet hva vi får, vi får priskompensasjon, så jeg har ikke råd, altså, vi får ikke kjøpt fôr heller. Jeg har ikke fôr at alle, så jeg må kjøpe fôr. Du har ikke mat og dyr, da? Jo, jeg har, per dags dato har jeg det, men jeg får ikke mat og dyr fremover. Nei. Fordi at det blir vanskelig å få tak I mat, og særlig når sommeren begynner nå med de gjørskostnader, så vil folk gjørsle mindre, og så blir det mindre fôr. Da det om å gjøre å være forkant, så da bestemte jeg for at nå nok. Nå må vi få ned dyretallet, og så må jeg som på vårt bruk hjemme da, som ikke betyr egentlig noen ting for andre, men for oss så det jo sånn at vi må prøve å finne en måte å overleve på. Ja. Så ringer han med ikke akkurat innestemme, og sier da ordet at nå beklager uttrykket, nå det faen meg slutt, sa han. Ja. Det det her, og skreker jeg, med samme stemme. Det ingenting til telefonen, egentlig. Da kan du fortsette, Kristian. Nej det nok. Det jeg driver egentlig og bygger fjøs, og sitter oppe I dette her, og arbeider egentlig det som går I døgnet nå. Det går ikke mer, du får ikke tid til mer. Og når da du begynner å sette seg ned og regne på dette her I tillegg, da det skulle du I hvert fall ikke gjort, for da ser du noe ille det Ja, for da har vi gjørselpriser som har gått opp, vi har energipriser, altså type energi I strøm, og ikke minst I drivstoff. Drivstoff, ja. Ja, og nå, mye tjener du I døgnet nå? Nei, vi går rundt 3000 kroner I minus hver dag. For å lage mat til meg og unga mine? Ja. Ja. Så det realiteten? Det realiteten. Og jeg kan invitere alle som drar opp på meg. Du ikke noen latsfolk, så det ikke på arbeid, og det ikke opp på morgenen, og jeg driver lange dager. Så det ikke for at jeg ikke et druer og drekker vin. Nei, jeg hadde enda vært det, altså. Ja. Nei, så det så gærlig nå, så det med de utsikter vi har nå, på det kunstgjørsel har gått opp, og strømmen har gått opp, det jo en ting, der det litt kompensasjon da. Men det jo diesel og kunstgjørsel og litt grann på rumballeplastikk, så det jo de totale kostnader, det henger ikke ihop hvis du skal produsere mat til høsten. Nei, men det andre ting som jeg også har tungt for å forstå. For altså hvis du tar rødkjøtt da, hvis du går for det, for vi har jo kylling og vi har mye annet, vi har svin, vi har forskjellig kjøtt. Hvis du går på rødt kjøtt, altså ku eller biff, hva det dekk for en kilo? Med, altså om det ytre, innre, NTK, det har jeg ikke å si, dekk får jo for rundvekt, eller altså for dyre. Hva kiloprisen nå? Kiloprisen har vært nå for okse, så har det vært 70 kroner hver så. 70 kroner hver så. Ja, når du da klarer å melde inn på fulle puljer for å få full bil, og langt frem I tid, så du får fulle puljetillegg og avtaletillegg som slik at slakteriet får planlagt.
Hvorfor betaler jeg da mellom 200 og 300 kroner kiloen for biffen i butikken? Nei, det forstykningsdelen, ja. Og så det kjøttdeien da, som noen driver med. Ja, men kjøttdeien jo mellom 100 og 105 også. Nå har jo kjøttdeien vært så dyr, at jeg, nå drev jeg se på den first price og dit, og jeg må jo følge med, for det, nå, før så fikk du jo kjøttdeien for 60-70 kroner kiloen. Altså, det på en måte avskjær fra dyret, det som ikke har vært i stykninger, som du sier. Ja. Men nå, hvis du går i butikken nå, så jo det fra 100 til, på tilbud så det på 100 kanskje, eller så det på 150 kroner og sånn, for kiloen. Ja. Fordi pakka jo nå på 300-400 gram, og når vi nå ser på prisen på de pakka der nå, så altså en taco-middag begynner å koste penger å lage hjemme. Men problemet jo da at i kjeden vår, så, ikke kjeden, altså spesielt sånn som Nortura, de slakterier som lagt til Furuset, Fatland, hvem som helst, Røros slakterier, altså der, de sliter jo dumme, vet du, og det det som problemet her. Men det som enda verre, det at hvis du går ut og ser litt internasjonalt, så det samme i Belgia, det samme i Frankrike, og det samme i Tyskland. Men, så du kan si at dette her et gjennomgående problem som nå vil forsterkes nå kolossalt, for det som kommer til å skje nå etter hvert, at de fleste landene, de finner ut at nå produserer mat kun til oss selv. Vi slutter å eksportere, som eksperter kommer til å slutte med det, og så blir det kun internt, og da har vi en utfordring i Norge, for vi har ca. 46% som selvforsyningen vår. Ja, men det er jo ikke krig i Europa, så det skjer vel ikke. Nei, det litt, det har vi skjønt. Nei, men det på tide, og du vet ikke. Det jo det, men altså nå må... Ja, det det, og så du vet, kjenner tyskere. Tyskere jo gode på mye, de har startet verdenskrig og alt mulig, de. De jo først ute med det meste. Nå hørte de i Tyskland nå, så har de lagt opp en strategi, hvor de har sagt at nå skal det fryktelig industrielle landbruket de har hatt, for det har de egentlig hatt, det skal nå over på litt enklere måter, og det skal kun produseres mat til det tyske befolkningen. That's it. De skal slutte å eksportere. De har press gjennom det. Hvis du så på i det tålet fransk, men hvis du så på Flandern rundt, det et sykkelløp i dag, så demonstrerte belgiske bønder der. Så ja. Det samme der. Så vi har altså dette her i stort sett i hele Europa. Og så har vi krig i et land i tillegg. Men, altså, Ukraina da. Hvor mye av hveteproduksjonen står de for? Halvparten, nesten. Er det 33%? Det burde vi veta, men det er en stor del. Jeg lurer på om Ukraina sånn, når folk de slenger det på en kompetent, men jeg lurer på om det sånn 14-15-16% av verdens hveteproduksjon. Nei, jeg tror det mer. Ja, men også, det og så har du Russland i tillegg, ja. Så nå har noen og 20. Ja. Så jeg tror da... Vi får ikke så mye derifra i år, tror jeg. Nei, jeg lurer på om både fra Ukraina, for jeg lurer på om gardbrukere i Ukraina har andre ting å drive med nå, så, ja. Så burde 40% av og hva det består av kalorier, altså... Nå må vi huske på folk, altså vete, det nudler, pasta, vete blir brukt i alt. Og nå, over natta, så har vi antageligvis mistet 40%. Ja, vi har jo muligheten til å kunne dyrke den i Norge. Det verre med sånn som Egypt og Tyrkia, som da importerer all veten fra Ukraina. Ja. Altså, de har jo, hvor skal de få den? Hvor skal de begynne å dyrke veten i Egypt da? Ja. Men dette også, synes jeg fantastisk med i kjedene våre, da, at når da verdensprisene øker, så de mer opptatt av å skru, altså selge strømmen til andre land og skru opp priser enn å selge til oss selv. Så det som kommer til å skje nå, altså blir hveteprisen vår dyre nå for at de skal selge til Egypt? Ja, hveteprisen har jo på verdensmarkedet har jo gått til himmels. Det spørsmålet er jo om du helt klarer å få tak i det, selv om du har peng nå. Ja. Og du vet at vi i Norge har søtt sagt at så lenge vi har penger og olje så går det bra, men å ete penger og drekke olje, det går jækla dårlig altså. Så jeg har dårlig erfaring med det, og du kan si at når vi da har brukt så mye penger på landbruk i så mange år, for det har norske forbrukere gjort, så jeg er faktisk mer bekymret for norske forbrukere. Vi går bare konkurs, vi ikke noe mer med oss. Ja, det kan spare at det ku og noe greier. Vi kan spare at det ku og noe ete på, men du kan si at en vanlig forbruker, allerede i 23, i våren, sann min ord, i våren 2023, så er det for lite mat i butikken, ta norske varer. Garantert er jo det nå, men det kommer til å bli mye mer. Og da er spørsmålet, da er det for sent. Men når du sier det er for sent, for det er jo noe av konteksten her nå, at du har meldt inn 100% av besetningen din til slakter. Vi har meldt inn hele besetningen før slektet er nå, hvis det ikke kommer endringer nå i helst nå, før vi skal begynne vekstsesongen. Vi skulle hatt kompensasjoner nå, som gjør at vi satser 100%. Men jeg har meldt inn hele, for det ikke liv laget å fortsette. Slik prisa er nå. Det er og, det, jo, og du lager mat til meg og dom som du hører på nå. Jeg lager mjølk og kjøtt, så det jo jæklig enkelt med de priser som har steget nå på kunstgjørsla og dieselen og plastikken. Så koster det 19 kroner mer per kilo å produsere 1 kilo kjøtt. For kunstgjørsel bruker det energi for å bli produsert. Altså, jo dyrere strøm det er, jo vanskeligere å lage kunstgjørsel, er det så? Ja, og ja. Det en naturlig ting som blir tatt ut av naturen, og så tilfører vi der for å få høyere avlinger da. Men sånn som det er på innlandet, altså, hvis jeg har forstått rett, så har vi, altså, hvis vi skal lage gras da, til kuen, ja. Som lager mjølk og kjøtt,
så har du cirka 3 slotter. Altså du kan slå grad hvis du har en ok sesong. Ja, det er mye, det er mange, de fleste plasser er det 2. Det er enkelte plasser er det 3. Ja. Hvis vi fjerner kunstgjørsla, hvor mye mindre fôr får dere da? 2/3. 2/3? Ja, vi har ikke råd til det da, for å si sånn. Det har ikke Norge råd til. Nei, så hvis... Ja, men, ja, vi hørte... Noen driver økologisk, det helt riktig, men vi har, ikke råd, vi har ikke råd til at alle skal drive økologisk. Det er ikke mulig. Nei, for da får vi ikke nok mat. Nei, det er det som er... Ja, men jeg har jo hørt nå at det er det 20% av gardbrukene som ikke har hatt mulighet til å kjøpe kunstgjørsel nå. Ja, det er helt riktig. De har ikke råd. Og jeg har også hørt at det er fôrleverandører som har måttet ansette egne folk for å drive en peng. Av folk som produserer mat åt oss nå, for de har ikke råd til å betale fôret til det som skal bli mat åt meg og deg. Nei, det er riktig. Det som er problemet nå er at det vi er i, vi er altså nå i april. 3. april i dag, og du kan si det at mange har allerede begynt å gjørsle, og vi som her på Hedmarken starter om en 3 ukers tid, vi burde allerede nå ha visst om vi fikk hva vi skal gjøre. Skal vi gjørsle, for du vet, vi vanligvis, hvis vi for eksempel både gras og køn, så sier at du, første slotten på gras er ca. 50 kilo med gjørsel, ca. 50 kilo med gjørsel. Ja. Og det er ca. 500 kroner per dags dato. Ja. Ja, og før så var det 150-200 kroner. 200 kroner, 150 kroner. Det har gått opp altså, over 2 ganger. Så er spørsmålet, hva vil råde Østel da? Hva skal vi gjøre? Skal vi bruke 50 kilo og ta smellen med den prisen? Eller skal vi redusere gjørslinga og ta det vi får? Problemet er at hverken igjen, Kristian har nok fôr selv, så vi må supplere med noe. Det fôret er ikke å få tak i. Det er derfor vi reduserer. Det er derfor vi må gjøre noe. Så du må ta ned med seg, ellers får du ikke fôret av dyr. Altså, ja, hvis vi skal bli økologiske, så får vi jo ikke brukt noen biprodukter fra industrien, sånn som vi bruker jo avfall fra Hoff, for eksempel. Ja. Der får de jo bare kjøre på Hegvin og Heva, da, i stedet for at det blir brukt som dyrefôr. Så det kan vi ikke bruke hvis vi er økologisk, og så reduserer vi avlingen, så vi vil redusere på dyretallet våre, som da går utover at det blir mindre kjøtt i butikkhylla. Og hele distriktspolitikken er jo basert på grovfôrhetende dyr, blant annet, og sånn som du ser rundt i distriktet, hvor de har 20-30 ammekyr, mange som har det, det bidrar. Det er jo det som er hele klue her, og politikken, det er her mange tar seg her, har råd til å slutte dem. De driver og jobber utenom, og har dette her å drive dette her som en sånn der dugnad av data, og de vil jo si at nei, dette gidder de å drive med lenger. Så det kommer til å rakne, det er det som er problemet. Altså nå rakner en del, og det er mange mjølkeprodusenter som har små kvoter som nå teller på knappa, og de er på alderen min, da er de med på tur ut, ikke sant? Og de vil da antallet slutte, og da går både kompetanse og de dyra vekk. Så vi har liksom, vi står med et lite veiskille nå, som gjør, hva gjør vi nå? Og som sagt da, når vi nå har brukt så mye penger, den norske forbrukere har brukt så mye penger, og vært i positivt norsk landbruk som den fortsatt er, så er det rett og slett en katastrofe at vi sitter politikere og skjønner at nå må vi passe på. Og dette her gjelder jo hele Europa, hadde det bare vært kun Norge, men det skjer i hele Europa, og vi hadde tørkeår i 2018, da var det håpløst å få tak i fôr. Hva skjer hvis vi får tørkeår i år da? Nei, da går, nei, da går det, da blir det gørkjett, og det har faktisk slått oss innimellom, ja. Hva gjør vi da? Hva gjør vi? Altså, nei, hva gjør vi da? Først bruker vi penger på kunstgjørsel, og så får vi ta. Og så skal vi kjøpe fôr til andre land som, da, som vi da overbyr på fôr, så får vi ikke dum fôr. Og det samme er med maten, vi skal altså... Får du kjent fra fôr fra andre land, tror du? Nei. Staten for at vi skulle opprettholde matproduksjon i Norge. Ja. Så der var jo regjeringen levert jo den gangen, og det gikk fort når det de så og gærlig det kom til å bli. Men i år, den maten finnes jo ikke. Så det er nå vi må ha signaler for å sette innsatsen inn for å lage den maten vi kan. Så egentlig hadde det vært sånn her, hvis du tenker sånn her, sånn jeg ser hverdag nå om dagen da, så i hvert fall sånn foruten om den pandemien vi har hatt gående der nå, så i hvert fall i min, jeg husker jo litt fra kalde krigen jeg også, men i min historie så har vi aldri hatt så mye usikkerhet, om du prater på kineseren, eller om du prater på russeren, eller om du prater på USA, sånn er kling kokos om dagen, alt som skjer rundt her nå, så vi har aldri hatt så mye usikkerhet i verden, i hvert fall i min levetid, som vi har akkurat nå. Kina er jo ferdig med, eller har gjort da, tømt lagret for storfekjøtt i Sør-Amerika. Må kjøpt inn. Kjøpprisen har jo gått opp 30% der. Kineser har vært inne med peng. De har peng. De som er bare et par stykker etter landet. Og da velger norske politikere, og, altså, det er nå skulle de steppe opp og si at nå gutta, nå må vi legge til rette, nå må det ikke gå over til. For vi trenger mer mat, vi trenger mer kornlager, vi trenger mer kjøtt. Det mest forlåset jeg hørte, det var når statsministeren sa at vi skal nok klare oss med mat, for vi har så vi kan kjøpe inn.
Men vi har, hvem skal vi kjøpe det da? Nå sender vi penger til uhjelp, og vi er jo veldig flinke til det, det skal vi ha all ære for. Og vi sponsorer jo fra brasilianer som ikke skal høge regnskog, hva de bruker penger til å levere til, men de høg fortsatt regnskog. Men vi må begynne med den dobbeltmoralen der. Vi skal ikke kjøpe maten til dem hvis folk ikke har råd til å ete mat, så skal ikke vi kjøpe den verste maten de har fordi at vi har oljepenger. Det henger jo ikke på grepet i det hele tatt, så hele landbruket er... Og vi kan ha produsert den selv der. Ja. Altså, det er jo noe som det kanskje norske politikere må skjønne, da. Altså, hvis vi skal være globalister, da, at vi skal tenke på alle, og vi skal samle rundt, så må vi huske på at vi er bare en liten sånn der, sånn blindtarm altså, på kloden. Ja. Så hvis du skal være globalist, og du er en liten blindtarm, og det 5 millioner mennesker, så vær klar over at de andre store nasjonene kommer til å drite lang marsj til oss. Ja, så vi kan ikke kjøpe alt for penger. Vi har hatt det før å se hele tiden at vi kan kjøpe alt for penger, men det kan vi ikke. Vi kan ikke kjøpe alt for penger. I hvert fall så tar det seg veldig dårlig ut, og stærler maten til andre. Så du kan si, og en annen ting da, at det gjelder jo hele landbruket, det altså alle har utfordringer, uansett produksjon, om det grønnsaker eller hva det så vi kommer liksom i en skvis da. Og det fiskeindustrien vår, med de importerer til fôret sitt, er noen kolossale importer. Ja, hva skal de gjøre da? Vi kan ete fisk, men vi kan ete en fisk som ute i havet, men de oppdrettsnæringen vil jo blø dem også. Ja, for de handler maten fra utlandet. Helt riktig. Ja. Så den fisk. Så det er å ta et oppgjør med ting som er på en måte, og det er ikke lett å være politiker, og det er ikke lett å være hverken bondelag eller småbrukerlag. Det skal ikke være lett å være politiker. Nei, det skal ikke være, men uansett da, så er vi en skvis nå, som man må stappe fingeren den ene stand enn jorda, tror jeg. Ja. Og en stand er veldig mørkt, og så si at ja, nå må vi finne ut hva vi skal gjøre. Og som sagt, det er derfor vi har gjort det. Vi har jo ikke... Mange er det som har meldt inn til slakten, og det begynner å bli mange i Norge som har sagt nok er nok nå, ikke? Ja, det... Hadde ikke Nordtura nekta å gi ut tala nå? De ville ikke si mange som meldte inn. Ja, vi meldte jo inn, og da folk ser jo realiteten i dette og begynner å se selv hva det kommer til å koste. Ja, for det går jo for å være gode drivere, så folk har jo på en måte sett på dekk som folk som klarer å drive butikk og drive effektivt. Nei, det vil jeg ikke påstå. Vi har vel vårt å stri med Jan Christian som alle andre, men alle har sitt, og det som jeg har sagt, at det er ikke... Vi har, jeg vil si det slik, at det her er... Alle trengs, det er så få bønder at uansett om du har 5 kuer på Vestland eller 2 opp i Nord-Norge eller hvor som helst, alle trengs. Det er filosofien veldig enkelt. Mm. Så vi har jo ganske mye dyr, og det ser litt sånn pompøst ut, og vi slår oss på brøst og sier at det ikke går lenger. Men det er faktisk veldig, fryktelig mange andre som blør enda mer, og nå er jo vi såpass i kjeften da, at vi går ut med det, eller at det kommer ut da, kan du si. Ja. Men tenk på alle som sitter hjemme og søv dårlig om natta. Mm. Det er flere som sliter med nattesøvn, og jeg vet jo da at det er mange som både slakter og alt sier at folk ringer og er fortvil og rur på hva de skal gjøre. Så det blir jo liksom psykiatri til mitt at det er, og det er unødvendig. Det er mulighet til å løse det, og det kan være løst allerede. Og høre det med at Senterpartiet ga 700-800 millioner ganske tidlig til en kostnadskompensasjon. All ære til det. Da skal man ros for. Vi må ta det som positivt. Og jeg synes landbruksministeren gjør en god jobb, og det er en vanskelig jobb. Det er det ingen tvil om. Men uansett så skal det mer kluter til. Og nå så var det i Finland nå, det var bevilget, var det 30 miljøet, var det det? Ja. Ja, jeg mener det stod på Nasjon nå, om det akkurat nå, like før vi startet. Og 3, ja. 3 milliarder euro. Euro, ja. Og det er 10-gongen. Så du kan si at det er en del ting som... Men det Signe hadde pratet på når det ikke meldte inn til slakt nå, hva har du å si på Nordtura da? Nei, Signe og Nordtura har jo prøvd å bidra og gjort sitt. De er jo den som har dyttet på, og sammen med de private, men Nordtura har jo virkelig gått i bresjen. De har jo satt opp kjøttprisen, at det som 10% på ett år nå. Så de har gjort det de har muligheter til å gjøre, men vi skal jo selge kjøttet ut i markedet, at forbrukeren. Ja. Og når det, kjøttprisen har gått opp 6-7 kroner som det har gjort nå, og vi vet at bare å skal fôre den kua til høsten nå, koster oss 19 kroner mer på kiloen, bare for å gi dem mat, så har vi hatt uendelig avstand. Og når vi står ute i Nordsjøen og pumper opp olje, som vi har inn 2-3 milliarder per dag over det som er budsjettert. Så blir det litt sånn flau smak i munnen. Nå har forbrukeren fått, altså strømmen har økt, altså alt øker. Ja, ja. Hvorfor skal maten, kan vi ikke da prøve å ha et felles løft på maten da? Hvorfor skal folk i tillegg betale dyre dommer for maten? Det er ikke riktig det hel. Altså det er, og da forbrukeren som har vært som skattebetaler har da bidratt at norsk landbruk har hatt en god plattform og fortsatt faktisk har det per dags dato. Hvorfor kan ikke staten gå inn da og regulere det, så får vi høre at det blir mettet inflasjon? Ja vel, det er mulig det, men nå er jeg ikke gjennom sånn superøkonom, men såpass skjønner jeg at det er bare tullprat. Det er klart det går an å løse dette her. Det er løsbart, men det må løses nå. Det kan vi ikke drive og surre utover sammen med dette her, for da er det fryktelig mange som gjør at vi får et etterslep, og så er løpet kjørt for en del.
Ja, for, det, for altså når det sår og jorda, så tar det tid før det vokser opp. Ja, det gjør det. Altså, du kan, altså det etterslepet der. Men sånn jeg forstår det da, hvis jeg forstår at det riktig. Så jeg som forbruker betaler ganske mye for maten min på butikken, mye dyrere nå enn jeg har vært noen gang. Mm. Og dem som driver de store kjedene, de tjener milliarder i overskudd, så de tjener penger. Så det er penger i industrien. Mm. Og sånn verden er satt sammen nå, så er vi mer avhengig av norsk landbruk enn noen gang. Altså vi trenger å lage mat på norsk jord, og sikre oss selv. Og det er penger i systemet, men vi har vært å kvele dem som står for verdiskapen, dem som lager råvaren, nok til at de ikke kan drive. Ja, og det er jo som vi ønsker ut at forbrukeren skal bli lidende. Vi ønsker å kunne produsere mat til forbrukeren. Men når vi begynner å gå i minus på å gjøre den dugnaden som det egentlig har vært i mange år, så er nok til slutt. Da går det ikke. Og da må man bare se realiteten og gjøre det som jeg gjorde nå, og melde inn for at det er ingen vits i å drive på dette her for å gå til dundas. Da går det konkurs. Ja, det er jo det vi gjør, og når vi vet da med de priser vi vet nå som kommer på alt vi skal høste i sommer, så vet jo jeg at det dette året her har 1,2 millioner i økte utgifter. Og så er det en ting til, du har jo dette med klima, vi som blir med storfe har jo helt jævlig vært presset på dette med klima. Og da kan du se at klimaavtrykket på norsk kjøtt halvparten av det vi importerer. Halvparten. Halvparten, pluss at penselinbruken i utlandet er, og det er ikke noe bare vi ser, men det er i hvert fall 10 ganger. I Norge er det jo så strengt med penselinbruk. Mattilsynet har jo regler heldigvis da, som gjør at vi bruker minimalt med medisiner. Ja. Da er det spørsmål om, skal det også bety vega noe opp? Og via muligheten, for eksempel på storfe og sau, så har vi store muligheter til å produsere kjøtt på ting som mennesker ikke et direkte selv. Kyllingen har sitt område, grisen har sitt område, grønnsaken har sitt område, men vi som storfe og sauprodusenter som har litt mindre volum, da kan si at vi kan ta avfall fra de forskjellige produksjoner og lage kjøtt av det. Så det er, hele dette apparatet er veldig logisk. Vi har brukt for alle, uansett produksjon. Ja. Og det er jo det skumle for oss i landbruket nå, at de fleste sitter og, på sine egne tur og kaster sten på den. Men det taper vi som bønder på, men poenget er det at for forbrukeren, hvis hele dette systemet fungerer, slik at vi i hvert fall får råd til å betale regningene våre, og kanskje har hatt i anstendig lønn, så vil norsk landbruk fungere og gi matvaretrygghet for den norske forbruker. Det er poenget. Hvorvidt er vi selvforsynt i Norge nå? For halvparten, under halvparten. Ja, 40. 40%. Og så har de Hurdalsplattformen, så har de mål om 50, regjeringen. Ja. Men når de tror det blir inflasjon, hvis de skal gi penger for å produsere mat, så har de jo noen rådgivere som har gått annet den der lokalskolen jeg gikk på, fortelle meg, der lærte vi at hvis du sender inn penger og bruker dem, så blir penger i omløp og kommer at. Ja. Og når du gir penger for å produsere mat, så produserer vi arbeidsplasser som genererer både arbeidsgiveravgift og jobber, og moms som kommer at matmomsen. Det er matmomsen på 15% på alt det vi skal produsere. Ja. Alt dette kommer, det er jo det motsatte av inflasjon, det er jo verdiskapning. Ja. Hvis du reser i butikker i flere større byer, så finner du tysk kjøtt blant annet. Og hvis tyskere står for det, og det gjør de som regel, og de handler fort. Der i Tyskland er det ikke noe treghet i systemet helt tatt. De kjører på bare. Så blir det borte. Så du kan si at nå har vi jo supplert, det er jo alt for lite storfiskjøtt. Og da, når vi da må supplere med utenlandsk kjøtt og ikke får det, så er det i gang allerede. Og da må vi da eventuelt ete noe annet. Og vi kan ete kønne direkte, men i Norge så er det et problem. Vi er dessverre, vi må være klar over hvor vi bor. Vi bor ikke i Arktis, altså vi bor i Arktis strøk, nei til søren til mye mer annet. Vi har en lang vinter og klarer det, og sliter litt med å lage kønn som har bakekvalitet nok og må supplere med import. Ja. Men vi har allikevel mulighet til å plåse. Bakekvalitet, hvordan ser den på det? Nei, det er de kaller for det, stivelsen i brød, eller stivelsen i kød. Jeg vet ikke hva som gjør det, men uansett da. Det er veksttida litt på de forskjellige kornsorter. Ja. Og der er det jo problemet nå, er jo at mange kunne dyrke vete, som er den mest kjente sorten som brukes til matvarer da. Men det er en risikoen tar de ikke, for at den må du følge opp mye mer med hardere gjørsling og mer ettersyn. Og så er det å ta den på riktig tidspunkt, for hvis du får en dårlig høst, så går den til forvet i stedet, og så har du tap på det. Så de safer da med å så bygg, for at de vet at da kan vi gå i null. Ja. I stedet for at hvis de sår vete nå, så aner de ikke situasjonen til høsten. Da kan du ta penger. Da kan du ta på penger. Og så husk på det meste til arealet dyrker alle i Norge, kan ikke produsere skønt på hele tatt. Det er grasareal, det er jo det er mest av i Norge. Norge er akkurat som Irland, det er et grasland. Så du kan si at vi er heldige som har da Hedmarken, og vi har Rogaland, Østfold og Vestfold, og litt opp i Trøndelag. Men resten er et grasland. Mm. Og det graset, vi kan godt prøve å ete det selv, men det er forferdelig trått å ete, altså. Jeg har prøvd det, det er ikke noe godt. Husk
vi blåste på sånne strå før. Ja, ja. Ja, og kan tenke seg å få en snærpanel, litt sånn ironisk da. Ja. Men det, da har vi muligheter til å putte det I dyra våre, for det ingen tvil om å si det, at hvis vi produserte kun kønn I hele Norge, og åt det kønnet direkte, så ville det for så vidt være det, et regnesystem som ville gå ihop. Ja. Men det bare at det ikke til folkemat. Nei. Ergo kan dyra hjelpe oss med å lage noe som gjør oss så videre. Det ikke litt kjedelig å være turist oppe på Sjursjøen og oppe I Kvitfjell og Hafjell, da, for de har ikke funnet fram, for det groddatt. Ja, groddatt hele. Så det det, men søvnæringen og storfennæringen gjør med beiting og holde Norge nede og faktisk skape mat av det. Ja, for de beiter jo ned utmark helt, så hadde alt bare vært kratt. Ja, og den produksjonen vi driver med, så ligger jo på, for våres del, så ligger jo vi på 99% norsk andel på det vi får med. 99% mat, dyr og spis som kommer fra Norge. Fra Norge, med lokalt korn som vi bruker. Så det ikke sendt en båt over og brent av diesel, eller? Det den ene prosenten som nødvendige mineraler, og det som trengs for at dyra skal holde seg freske, akkurat som vi trenger med det. Så vi bruker jo da beiting og mest mulig gras, og så bruker vi I tillegg kraftfôr fra, som produsert lokalt fra strand, som da lokalt korn. Så, så har vi en ting til, de som nå driver med gris og kylling, de har jo brukt for så vidt, og for så vidt mjølkekua har jo vært beskyldt for at det tar mye fra utlandet. De har jo nå også redusert det radikalt, og jobber knallhart med å få til det. Så alle for så vidt gjør det samme. De gjør de grepene de kan få gjort, for det sier seg selv. Kyllingen og grisen har da litt, der det kun en mage, grisen like oss, på alle måter, for å si rett ut. Han litt smartere enn oss, det det eneste. Men poenget at det det samme der. Så du kan si at det, alle jobber jo nå for at det skal bli mest mulig norsk produsert. Og, for sikkerheten, Miljø. Og for miljø, ja. Men det har sin pris. Og det spørsmål, hvem skal betale den prisen? Nå det deg som betaler den da. Ja, nå vi I hvert fall med på det. Ja, vi, sånn, nå vi det. Gjør han da, hvis dette fortsatt. Og det men, jo... men det folk må skjønne jo på en måte når du sier at, hvis du, at det risiko da, for å tape penger på vete kontra bygg, da, for eksempel, så må folk være klare at dette ikke et statsbudsjett. Når dekk taper penger, så har ikke dere penger på nettbanken til å betale regninga, og så kommer namsmann og kroker døra deres. For det ikke sånn Støre og han vedummen som kan bare si at ah, det ble mildere, det eller litt lat, og så kan de ta et pennestrøk, og så kan de bare trille fram noe mer penger. For dere får ikke noe mer. Altså hvis dere taper penger, så stopper drift da. Ja, det derfor vi på mange måter har havnet I en situasjon vi har gjort. Da. Det for at vi ønsker å ha det som jobb. Og hvert år må vi flyge enda raskere. Med at vi må ha oss mer dyr for at vi skal ha med å betale regningen I den effektiviseringen som har skjedd I jordbruket. Og til slutt så det ikke alt mer timer, du klarer ikke å flyge mer, du klarer ikke å drifte mer areal. Nå det på grensen, altså det kommer ikke noe lenger nå. Nei, det ikke. Du kan pushe opp et hjørne. Ja, og da, har vi, da må han bare redusere ned, og så må han ta det valget som da Hvis vi ikke vil ha den matproduksjonen I Norge, så det et realt ting da. Har vi en ting til? Det et stikkord som fryktelig viktig for oss, det dyrevelferd. Det jo vi kjørt hardt på, heldigvis, og det blir mer og mer viktig, og der Norge et foregangsland. Altså, vi har jo sett altså, grisefilmer og hatt det fokuset på den næringen, og det gjelder oss alle. Ja. Vi har alle vårt, og alle kan bli bære, men det med dyrevelferd, det henger høyere, og folk ønsker bære dyrevelferd, og da tydeligvis må da eventuelt betale for det. Ja. Men det mener jeg også riktig vegen å gå. Ja. Så sånn sett så det at her en helhetspakke for alle, slik at dyrevelferden må bli bære. Der må både Kristian og jeg bli bære. Ja, ja, ja. Ingen tvil om det. Vi har mye å gå på der. Og vi har stadig besøkt av Mattilsynet, som da tar tak I det og sier hva vi skal gjøre og ikke gjøre. Men det at det her en helhetsvurdering. Men poenget det at det som vi som bønders oppgave, det å sørge for at den norske produkter får mat. Enkelt og greit. Det ikke verre. Men hvis vi lager de bløtkake nå da, hvor blir penger ta? For jeg vet at jeg betaler mer enn noen gang I butikken. Hvor, altså, noen må tjene penger på det her. Ja, men jeg tror vi skal være litt sånn nøkterne og si det at de ser vel at kjeden, de ganske store, og de sitter jo med forholdsvis store overskudd. Altså, mafia, som jeg kaller det da. Ja da, det kan du godt si. Men jo, for de eier jo hele, altså, jo. De eier jo hele næringskjeden. Ja da, det noen få som får penger til det, men selve maten der nok at, du tror nok margina små. Du kan si at de omsatt for, si 100%, da, så tror jeg faktisk at de ligger på 3-4% I fortjeneste, så de jo låge marginer, men det klart at det noen få som beriker seg på det. Det det som ser så stygt ut. Overskudd I året, de som sælger maten? Nei, det var vel Coop på 4 milliarder, var det? Nei, det var på, til sammen på Coop og Norgesgruppen. Norgesgruppen var 4? Ja, de var 12,5 milliarder til sammen på Norgesgruppen. Men det jo kolossale mengder da. Ja, men si 12, hvor mange kroner skal til for at vi skal kunne drive gårdbruk nå?
i 20. Ja, det som det interessante med de som sitter på toppen, da, med de sånn som Reitan og Norgesgruppen, det jo at de i alle ledda, slik at det høres ut som de har små marginer. Men så har de jo forsøvere på både transportleddet, og de har forsøvere på bakeriet, og alle ledda skal ha peng, og alle skal ha gå med pluss, og sitte til slutt. Hvor mye trenger dekket pakke for at dette skal kunne gå bra? Nei, utifra det vi har regnet på nå med økte priser, så det jo på... Ja, mjølka koster jo 1 kroner mer for literen å produsere en liter mjølk nå til høsten, med de priser som på grofor. Men totalt norske landbruk, hvor mange milliarder må skytes inn? Nei, hvis kostnadsdekningen er fort mellom 4 og 6 milliarder. Ok, halvparten av overskuddet til dem som selger maten åt meg, halvparten av det overskuddet, hvis det hadde gått til gårdbrukeren, så kunne vi sikre norsk mat. Ja, det 5 milliarder bare på rødt kjøtt og mjølk, med den kostnadsøkningen som nå på fôr. Men nå vi det et talknekking hvor vi driver og sliter. Vi har jo søtt å regne for egne bruk, og det gjør jo alle. Jo. Men det jo som jeg sier at vi... Men det penger i systemet. Ja, det jo 12,5 milliarder. Der har man ikke merket om det var tatt halvparten. Nei, hva skal du med 12,5 milliarder? Nei, det det hva bruker du det til? Dyr går det an å få det restaurantet? Nei, men så kan du snu rundt og se på den norske stat tjener penger som hakka møk om dagen. Men de sitter jo og hølt i pengesekken de må, og vi skjønner at det med inflasjon, men vi kan jo ikke hjelpe ut. Det greit at vi ikke får inflasjon, men hvis folk svelter her, eller at folk hølt på å sa ikke får produsert mat, det en ting som sikkert, hvis vi ikke får mat. Ja, da blir det krig. Da blir det verre. Da gjør det om renta går opp hel, for at det, poenget er at det problemet her. Men det jeg vil mener da, og igjen også, jeg prater ut av ræva mi, og jeg har ikke noen skolering etter helt tatt. Men sånn jeg opplever det sånn fra utsida, er at det mafiadrift. Altså det noen som har gått inn og tatt tak i det. Altså mat og drikke, det noe hver borger i Norge må ha. Og så har politikere våre godtatt at det sitter noen feite griser og styrer dette showet der, og går da, om det da 10 millioner, 8 millioner, 5 millioner, jeg driter egentlig mange. De går mye penger overskudd. Og så går det utover dem som skal drive med verdiskapninga. Og hva har skjedd? Hvordan kan den norske stat tillate at noen kan ta over totale alle ledda oppover? På noe så viktig som mat hos unga mine? Dette kunne vel gjort politiske grep alt dette hvis man er villig. Det bare at ingen som tør. De tør ikke det, for det er klart de kan det, for det jo politisk grep på oss. Vi har jo begrensninger, vi har jo det. Hvis du begynner med kylling i dag, så kan du godt starte med kylling, men du får et begrenset antall du kan produsere sammen på gris. Det jo kvoter på alt at det så ingen kan kjøpe seg på å ha kyllinghus over hele Norge, eller eventuelt grishus. Men derimot, på det siste leddet, så gjør du akkurat som du vil. Ja, da kan du de sette sammen med til butikken, eller kan du bare kjøre sammen. Helt riktig, så kan du gjøre akkurat som du vil. Så der det er andre regler. Det er dokumentarer på prissamarbeid og ditt og datt. Det bare en jævla... Altså, jeg ser nå svartpølse 320 kroner kiloen. Altså, når jeg har med unga på butikken, det første jeg gjør, se alltid på kiloprisen, jenter, sier jeg. Ikke se på den prisen her, for de lurer deg. For det jævla lite gram med deg, se på kiloprisen. Når jeg begynner å se på noe, hva svartpølsa? Det krydder, og noe avskjær, og noe blod. Og så husk på en annen ting da. Folk kjøper seg plasser i butikken, ikke sant? Det jo et spill det også. Så at det her et økonomisk spill, hele greia. Og en ting som viktig, når vi sitter så både som bønder og Nordtura Furest, her, så har de et ansvar for både distriktspolitikk og alt mulig rart. Men derimot, det jo litt av problemet vårt overfor kjeda. Kjeda har kun ett mål om, det tjene penger. Det kun at tjene penger, det eneste målet de har. Ja, men det dyktig jo da, noen skal ha det. Jo, flinke. Ja, men jeg synes det greit, og det helt riktig at vi skal ha et åpent samfunn, vi skal ha spill. Så hvis dere produserer klokkerkarer, eller om dere lager musikk eller et eller annet, gjør hva pokker dere vil, gjør det dere vil for å ta tak i den markedet og bygge dere en posisjon. Om du får kjøpt noen plat, altså, for det ikke essensielt. Om jeg får lov til å høre på den plata, eller om jeg får høre på et eller annet, eller får den klokka som ser sånn ut. Men maten til unga mine, den essensiell. Ja. Og der må jo for fader regjeringen gå inn. Ja, de burde jo det, og det jo det som hele problemet nå. Vi snakker ut om hva som i år, for i år skal vi nok mat, for det må vi levere. Men hvem skal produsere maten om 5 år? Og når vi da ser byggekostnader som har steg i tillegg, Altså, det går jo... Og et annet problem, nå den Christian, selv om han begynner å bli gammel. Jeg jo passert 60, han har passert 40. Spørsmålet er bare, hva skal vi si om de som har vært så 20 år som skal ta over? Det flere nå 20-åringer som har sagt at dette gidder om ikke. For det mulighet til å få andre jobber. Men nå blir det fryktelig mye syting og klaging. Nei, men det er jo alvor. Ja, og så er det en ting til... Nei, det er ikke ja, det er jo alvor. Ja, altså, hvis jeg ikke slutter å lage maten vår, så er det alvor. Og det som skuffer meg mest av alt... Altså, jeg har ikke... De får bare drive på og spille spillene sine inn på Stortinget, ordne og styre, og de får drive med valgløfter og alt mulig. Men han Vedumen, som er en sambygning som kommer fra Gahl, at han ikke bretter opp armene og møter opp rundt det bordet der og kommer med etter han som noe fornuftig, i stedet for bare å sitte der og glise og gjøre nartalek,
Det synes jeg skuffende. Jeg hadde faktisk forventet bæret av en skelle som kommer fra bygda. Helt ærlig, han har vokst opp på gal. Han har selv stått og måka silo og pushet køen. Han vet hvor mye arbeid det er. Han vet at det kommer ikke gratis. Han ga sin mamuku han da. Ja. Og så var den. Så han har prøvd det. Ja, men er det stygg når jeg sier det, eller er det ærlig? Sier det jeg ser. Nei, men så, du, når du sier det så kvast, så kan du si det er helt sikkert... vanskelig, det er ingen tvil om, men det er klart at han fungerte veldig godt i opposisjon, og så tror jeg det er noen fryktelige utfordringer som ligger, for nå har de jo fått fryktelig mye trøkt over seg da, det er ikke noe gære å si det, men det er... Ja, kan ikke en av altså, folkene bare si at jeg er ikke med på det spillet, for nå går jeg til angrep på folket mitt, så selv om jeg har hatt en drøm om å være politiker hele livet, så er jeg faktisk ikke med på det, da trekker jeg meg fra regjering nå i dag med umiddelbar virkning. På fredagen så bevilget han, var det 14 milliarder til den flyktningstrømmen som kjent til Norge og nå, og det kunne sikkert tatt det dobbelt uten at merket det. Så du bevilget hele problemstillingen her bare sånn? Ja, og det er jeg helt enig at de skal gjøre. Men den problemstillingen kom for 6 uker siden. Den problemstillingen vi har varslet, den har kommet nå over lengre tid. Var han på Ilseng med å bevilge det, eller? Han sitter nå i samme regjering, ja. Ja, flott kar. Men greia er jo at hvem skal produsere maten om 10 år? Nå er det jo løsdriftskrav, for eksempel, er det som skal rymme mjølkproduksjon over i det. Mm. Altså, det er kostnadsveksten der nå siste året. Den er jo 85 øre på mjølkeliteren, bare i det at du skal bygge det i fjøs. Du så jo det på trerassen i fjor, den gikk jo rett i været, så var det sagt, det var innmari dumt å bygge i 2021, vent til 2022, for da roet det seg, nå har det gått opp 20% til. Ja. Og det jeg sier at de bevilger pengene til flyktninger nå, det er jo vel og riktig. Ja, det er egentlig lurer på det. Men det vi så da, var at tydeligvis så har de evnen til å gjøre et hastevedtak, og gjøre noe, ikke sant? Ja. Men tydeligvis så sitter kanskje ikke andre verdensledere og følger med på dem da. Så det er ikke så interessant. Nei, jeg stiller jo spørsmål. Er de ikke redd for inflasjon? De penger skal jo brukes rundt i Norge, om de 14 milliarder. Det er jo på integrering og plasser som skal leies inn. Så de penger er jo i sirkulasjon. Og det er 7 dager med overskudd i forhold til budsjett. Det som er skuffende er jo blant annet, når det gjaldt, det var ca. 700-800 millioner var bevilget før jul. Og det er klart at hvis de hadde tatt en gjødselkompensasjon nå, og vært ferdig med den i mars, så hadde jo det gjort fælt. Det er jo der for så vidt problemet er at de ikke har klart å få ut fingeren på slike ting, som er da helt avgjørende for nå. Hadde folk visst at de nå kunne gjødsle for fullt, så hadde gjort fælt, da hadde de vært i faktisk en helt annen situasjon. Selv om gjødsla var dyr, hvis de hadde visst at det, ok, det kommer en gjødselkompensasjon, det kan bare gjødsle for fullt. Men nå tør vi ikke å stole på noen, vi får beskjed om å gjødsle på, nå skal vi bruke den til det, vi vet ikke hva vi skal gjødsle med. Og det er de fleste nå, i hvert fall, og inkludert vi og det, så går vi jo selvsagt ned på mengden nå, og prøver å finne hvordan vi skal gjøre, så må vi gå ned på dyremengden, eller eventuelt slutt, vi må finne på noe. Det skjer nå, og så skal vi bygge opp at dette til høsten da, hvis vi får beskjed om at vi får det. Dette er unødvendig, og alt det vi har pratet på i dag, har kunnet være løst med et pennestrøk i Stortinget, hvis de hadde villig. Ja. Uansett politisk parti. Og så må folk forstå at det handler ikke om du skal drikke boblevann og spise reker utover høsten. Det handler om at hvis du kjøper feil nå, så går det i konkurs. Det er ikke penger til det. Det er jo realiteten da. Hadde du 4 dager ferie i fjor du var det? Ja, også, men vi, vet du på Kristian, vi synes at det her, vi er jo glad i å drive med at vi vil fortsette, vi uansett. Ja, det setter jeg pris på. Men det er, greia er jo da, at det er jo greit å få noe ut av, ja da, og det, men det er klart, det med ferie og fritid er en ting, vi har jo fordelen at vi er ute i sol og regn da, og får brukt noen kalorier, så vi kan jo stort sett ete det vi vil da, vi har det i hvert fall noen fordel, Kristian. Men dette blir litt mye syting. Det blir jo sagt at Norge er verdens beste land å være bonde i, det sa han av med Spangen for mange, mange år siden. Det er jo adoptert, og det er jeg enig med ni på sin måte. Men det som skjer nå er veldig, det er virkelig frustrerende. Vi er frustrerte. Vi er innmari frustrerte. Det er som en kar som verken har fått noe stell eller mat de siste tida. Ja. Da blir det ugreit. Ja, ja. Altså, det er de to tingene vi trenger. Vi er noen enkle vesener. Ja. Så det er brød og sirkus. Vi må ha brød. Det vil si at vi må ha hjelp til å ordne så vi klarer å få betalt regningene våre. Sirkus har vi fått til selv. Ja. Det klarer vi å få til. Daglig. Det vet du, August. Jo, det er klarer det. Du hjelper oss med det, du. Ja, da. Så bare vi får til de to tingene. Ja. Så det er med all ydmykhet. Vær så snill. Prøv å gjøre det såpass forutsigbart at vi kan fortsette slik som hele... Det er som den norske forbrukeren er tjent med. Okken bør høre på denne... Det beskjeden dere kommer i dag. Hvem er det som bør høre at det er... Ja, det gjelder... Vi må jo håpe at det kan hjelpe. Hvem er det som kan gjøre en forandring nå? Hvem er det folk skal legge press på? Hvem er det folk skal sende mailer
meldinger til? Hvem er det folk skal tagge nå? Nei, men det jo, hvis du har tjenestereis, så vi har jo landbruksminister, jeg vil så heldig å få møte deg, det kjempeordelig dame, ja. og flink, og klar til å gjøre sin jobb, men hun sitter ikke med stor lommebok som hun kan åpne, hun har begrensninger, hun massevis, så hun, jeg spurte hun, hvem det du forholder til? Det Støre eller Vedum? Det Vedum, og så det igjen Støre. Ålreit, helt enkelt, jeg mener at det statsministeren og finansministeren som sitter med det overordnede ansvaret, så enkelt det. Der det, så hvis ikke vi får mat til vinteren, at vi får trøbbel nå, og at han Putin drar på mer, og det blir mer bråk i Europa, så det Støre og Vedum som sitter per dags dato på ansvaret for at unga mine får den næringen de trenger. Jeg jo ikke imponert over vårt eget faglag, for de jobber jo bra fra fylka, fra bondelaget. Så fylket vårt gjør jo en kjempejobb og prøver, men sentralt hold så virker jo sånn har gått i feriemodus allerede, for det jo ikke mye tak i det å prøve å si fra og få dem på banen her for å få det som trengs. Og du ser jo hvordan pandemien har vært løst. Der har vi hatt to regjeringer som har løst pandemien. Jeg synes begge de to regjeringene har vært flinke. Skikkelig flinke. Og nå ser det som skjer på Ukraina, den informasjonsflytten vi får på det, synes jeg veldig blant kan diskutere hele tiden hva som riktig og feil. Men jeg synes politikere våre, og for så vidt regjeringen, har gjort en veldig bra jobb der. Mm. Da får de prøve å tenke på det som er hjemme også. Det litt sånn at du sitter hjemme med sultne unger, Og så reser rundt, og så gir du bort godteripåser til alle andre. Og det, du skal gjøre begge deler. Du skal gi godteripåser til andre unger, men du skal også sørge for at dine egne får lørdagsskatt, og ikke får bare et rødt i æple. Ja. Enkelt og greit. Vi har fått noen spørsmål, vi sa for at det ikke var på tur inn. Hvordan skal vi klare å produsere mer mat og bli mer selvforsynt i Norge? Det handler jo om at vi må få forutsigbarhet, så noen gidder å drive med dette her, at noen vil starte opp. Det jo det som hele kluet. Altså, nå folk driver med bygninger nå og fjøs, uansett hvor lagt utstyr der, så det jo bare spørsmål om hvor lenge de skal holde på før de må ta nyinvesteringer, og det ingen som har råd til den nyinvesteringen. Og det der det hele nøkkelen ligger, at det må være en forutsigbarhet som gjør at folk kan investere i dette her. For hvis du kjøper en traktor, så har du ikke den i 50 år, det du sier? Ja, det. Må bytte ut på samme måte som folk må bytte ut bilene sine og så videre. Ja, og driftsbygningen det viktigste, håper jeg. Det viktigste, og da tror jeg sånn som innovasjon løsningen på det, og spesielt rundt utning i distrikten, hvor folk ser at de ser til muligheten til å være i distrikten lenger. Det må legges til rette at hele Norge i bruk. Det jo ikke noe som har bare matvaresikkerhet. Nei. Hadde vi sagt som så at nå øker vi produksjonen og øker effektiviteten på Østlandet, i Rogaland og men den fordelen vi har, at vi kan bruke hele Norge med de få lapper vi har, og det gir en enorm sikkerhet for mat. Så du kan si at jeg tror det at innovasjon øker potten slik at yngre bønder, poeng til det, jeg så gammel, men jeg husker godt hvordan det var å være ung. Det var enda verre eller noe, men altså, poenget at det må legges til rette, at de får lyst til å drive. Ja. Og det tilbake til litt til familiebruk, hvor hele familien med, og generasjoner med. Ja, så enkelt, det gjør tyskere. Vi kan lære litt av tyskere. De har gjort mye rart i verden tyskere, men de har vunnet mye fotballkamper, og mye fotball-VM har de gjort. Og da mener jeg at det tror jeg vi skal adoptere. Og det der vi har vært i før. Det var det vi prøvde på for noen år siden, når vi fikk hitreaksjonen og opptrappingen i 76. Ja. Det å legge det til rette og bruke innovasjonsmidler. Et annet spørsmål her. Hvorfor tar ikke bonden tilbake at makta fra butikkmafian? Virker som Reitan, Coop, Norgesgruppen bare tjener mer og mer, og bonden får det samme som for 20 år siden. Vi har fått mer eller for 20 år siden. Utgiften har økt radikalt. Det som Kristian sa, de har vært flinke, og så må vi være klare at de omsatt varen våre, og jo flinke med butikker. Jeg synes jo det å gå inn på om det Rema eller om det Kiwi, jeg synes jo det systemet veldig fint. Altså, de jo flinke, og matvaren jo fine, selv om mange sier at det bære i Frankrike, og bære alle andre som synes det bra i Norge. Men dette veldig vanskelig. Jo, det politiske grep. Det bare spørsmål om at du har politikere med baller som tør å ta tak i det, og sier, hør her, dette må vi gjøre noe med. Da vi tilbake på Vedum og Støre da. Du bruker dumt. Men er ikke de som sitter der også nå? Ja, de sitter nå da. Ja, men det jo, jeg kan ikke prate på de som var for 10 år. Nei, jeg ser det. Altså, du nyter jo ikke. Du er svart, hva ser du det? Ja. Ja, men jeg synes det griser. Ja. Ja, men det maten vår. Det ikke noe ordentlig. Neida. Du får bare tåle å bli kaldt det, for det ikke noe ordentlig. Er det det? Neida, jeg gjør det, men jeg ser det svart, hva. Står noe gitt i kø jobbtilbud da til om dagen så. Jeg tror ikke du søvn har gått om datadommet eller det nei, også merker sikkert. Vi, Jan Kristian merker jo det, altså du prater på dette her med arbeid, vi også bruker mye tid på ting som ikke relatert til den fysiske jobbingen nå for at dette her skjer, men så har vi noen deadliner nå, det som greia det som ikke skjer nå fram mot 15. mai da det over
ja. For denne gang. Da er det slutt. Når jordbruksoppgjøret ligger til grunn, så er det over. Og da, det det som er problemet nå, at det, vi har jo før 70 og håpet, og nå det jo noen som fortsatt håper og tror det skal bli bra. Vi mener at sannsynligheten vil bli bra, den liten hvis ikke vi trøkker på nå. Det det som hele vitsen med at det ikke for at vi skal sitte og klage oss og synd på oss selv. Nå har Christian kjøpt to sjokoladeplater, og jeg sløper kjøpt noen, så jeg jo kommet godt ut av det her. Jeg. Jeg i mål, jeg, og har byttet bil fra en gammel amerikaner. Nå har jeg gått og brukt en sånn liten som du må fylle, du må helle ut av bensin. Altså, på amerikaner, der må du eie en bensinstasjon for å kjøre med. Ja, er... Den bruker lite nå, for nå hadde jeg kjørt av forstyrkene på, men det en sak, det har vært ku som har stanget bort til siden, men den verslige bilen jeg bruker nå, den må du da helle ta litt hver uke, for det den laga bensin. Laga bensin. Ja. Men fram til poenget, han glemte faen du skulle si Kristian. Nei, vi trenger forutsigbarhet. Vi er til og med Kristian er så gammel at vi trenger alle bønder trenger forutsigbarhet til å produsere med stolthet. Og som sagt, vi har store forutsetninger om å lykkes med dette her, men vi trenger politikere med Ja, baller der, damer har ikke baller, altså vi trenger folk, politikere av begge kjønn som gjør jobben slik at vi klarer å produsere mat til den norske forbruker. Men jeg tror litt av det som har vært problemet nå, at det har vært øss mot dekk. For media jævla gode på det landbruksoppgjøret og subsidier ditt og datt, og det blir debattert hele tiden, ikke sant? Ja. Sånn jeg ser på det, hadde de bare gitt faen og gi dere så mye skatter og avgifter, så hadde de ikke trengt så mye subsidier heller. Ja. Altså betal dekk for det det har vært, og så slutt å ramme dekk. For det blir sammen med strømgreia nå, ikke sant? Bare folk får en regning på 10 000 kroner i strøm, og får dem at en tusenlapp 1500 kroner. Så skal liksom noen sitte og vi har vært så snille gitt. Altså, de har jo tatt penger i utgangspunktet. Det noen forfedre har lagt den rette for at vi skal ha. Men hvis ikke vi klarer å samle, hvis ikke det norske folk, men kanskje det som skal til nå, at det blir lite mat i hyllen, at hvis ikke det norske folk skjønner at gårdsbruk, matproduksjon i Norge, det angår meg. Det ikke bare hva om du eller du går konkurs. Det ikke det, altså... Og jeg trenger ikke empati for det ikke helt tatt, men jeg jo fortsatt innsert av mat. Men poenget det, August. Vet du hva som våre konger? Vet du hva vi virkelig avhengig av? Det en ting politikere, en ting banker og de som... Det det norske forbruker. Ja. Det han vi skal være ydmyke for det han som kan i utgangspunktet legge press på at vi får forutsetning for å drive med at jeg. Det kun det norske forbruker. Men der det har blitt en misforståelse underveis, og om det har vært dekningen av tatt her, eller hvordan det har vært. Men det har på en måte vært det sånn der... eneste som har brukt valgshendleren da, med å tanke på gårdbruket, gårdbrukeren. Også, og dekk jo mindre tall, i forhold til det vi har andre som har andre typer jobber og livnæres på andre måter. Men hvis ikke jeg som forbruker skjønner hvor maten kommer fra en, og det var en som lurte på, som bare skjønner ikke folk at maten kommer ikke fra kjøledisken? Jo, på butikken. Jeg tror folk, og så det jobben vår å opplyse om nå. Altså vi må jo opplyse om vår situasjon. Det det vi egentlig driver med nå. Problemet vår vi jo livredde for å havne i den gryta at vi sitter og syter og bærer oss. Men nå har vi for så vidt, og så alle har sagt at bønnen har skrek i støtt. Ja, det mulig det. Men nå det på en måte tovei, så nå har vi virkelig muligheten til å presse fram situasjonen. Fordi at vi ser også at det den siste taperen, det forbrukeren. Mm. Fordi at da kan du reste på svenske igjen, men da det ikke kjøtt her. Det ikke ungarsk og tysk kjøtt her. Nei. Når EU nå begynner å rasle med sabern og si at nå skal alle samle maten i sitt eget land. Og det som har skjedd bort i Ukraina, det jo en katastrofe. Hvem hadde trodd det? Vi som førte med litt etter 2. verdenskrig og så på hva Hitler og Stalin sa det at det sånne despoter kommer aldri at. De har vært der hele tiden, og de dukker opp, og nå har de dukket opp. Mm. Og den verste, den sitter jo borti der nå. Uansett hva du mener, så det helt forferdelig. Ja, det Men da må vi lære ta det. Vi kan ikke sitte på revva og si at dette her, det går vel over. Vi klar over at historien i verden gjentar seg og gjentar seg og gjentar seg. Men det går så lang tid at vi glemmer. Vi har ingen kønnlagre. Vi har ingenting å gå på. Har vi ikke kønnlagre i Norge? Ingenting. Nei. Så vi har ikke mat mer enn noen uker, så det blåst tomt. Da må vi reise bort på Rokorsjøen og fisje mort og steke den. Ja, men har vi ikke matlagre? Nei, vi har ikke matlagre. Vi hadde det før. I 1970-årene så forpaktet vi en plass, det var noe av det første jeg var med på. Da var vi på en plass hvor vi gikk opp på et stabbel, bare for moro skulle se på det stabbelet, for det var så pent. Oppå der så var det kønnbinger, de var fulle med kønn. Der hadde de fortsatt kønn. Det var normalt før, de lagret kønn på gala rundt omkring. Hvorfor tror du stabbelet står langt unna resten av bebygningen? For at de ikke skal brenne, for at de ikke skal brenne samtidig. Sånn var matvaresikkerheten. Og det, når det tomt, så det tomt. Det er det folk ikke skjønner. Det jeg litt enig i. Og jeg litt sånn selv også.
Hvis det tomt for Pepsi Max på butikken, eller kaffe eller sjokolade, ja. Det jo krise. Ja. Ikke sant? Det må da før. Aner du hva han har fått tak i det? Men hvis han Putin-snuppa da, som nå tydeligvis ikke typisk i ballag som dagen, hvis, og vi alle går rundt og bekymret for at han skal trykke på den store røde knappen og lage skikkelig helvete i Europa, hvis han gjør det nå, Gud forby, og drar av den nå i sommer, ja, og dekker ikke produserer mat her i Norge, nei, det så snakker det bare noen uker, ja, det gjør det. Ja. Og så går det rett på matboksen vår. Ja. Vi har jo hørt at bare ventelig kommer en pandemi, da ser vi at vi trenger mat og det som trenger, at vi må produsere selv. Og så hørte samme at hvis du bare venter krig, ja. Da får vi se hva vi trenger. Må vente til etter krigen da, tydeligvis. Ja, så jeg hørte bare venter til Senterpartiet kommer i regjering. I Stange så bor det en artig skrue som jeg har veldig sansen for. Han har vært boende før, en Torkel Skau. Ja. Han har laget en beredskapsliste som jeg har vært så heldig å ha fått. Ja. Og det er en liste, så hvis du hadde vist frem den for kanskje bare et år siden, så kunne du ha grist litt av den. Ja. Der står det om hva du bør ha. I eget hjem. Ja. Blant annet 30 kilo ris, det høller jo, det er 10 kilo ris, eller, ja, altså, etter at halvåret. Ikke sant? Hermetikk, fyrstykker, tannbørste, for det årlig til å få pustet tennene sine, ja. Medisiner, ja. Vi tilbarsatt, dette kan du glise av, men det faktisk slik at plutselig så stopper det opp, så får du ikke medisiner dine. Hvis du avhengig av ta medisiner, altså som det er blodfortynnende, jeg går jo på både blodtrykk, det er høyt uansett, det betyr ikke noe, sånn jeg mener, og du ikke får tak i det. Så det å ha, for enhver familie kan risikere det, i løpet av kanskje et halvt eller et år, så må du rett og slett ha en liten liste, og sørge for at du har det nødvendige tingene kanskje for noen uker, eller kanskje en måned eller to. Så han har vært forut for sin tid med den lista, den kjempefin, og jeg imponert over det, og det fordi at han en voksen mann og har sett på og lest historia og historien gjentar seg. Det slutt med å si at det skjer ikke mer. Ja, det var en av filosofen sa, dette er at det eneste vi ikke lærer av historien er historien. Det helt riktig. Det helt krise. Det veldig godt sagt. Det helt krise. Det krise. Det jo det ser, det jo det som nå, det jo to bønder som gir seg daglig gjennom hele året. To bønder daglig. Ja, det statistikken siste året. To matprodusenter. Ja. Og da snakker vi ikke om dem som selger gjennom blipp strekkoden, men dem som... Altså, Elon Musk er jo en sånn typisk ganske glu av verdens rikeste gubbe nå. Han ganske flink å dele med, han ikke veldig gjerrig. Nei. Og veldig opptatt av med fornybar energi og sånne ting. Jeg synes han en kul type. Mm. Men han sa at folk må skjønne det at hvis ikke du lager noen ting, så har du ingenting. Nei. Nei, du kan ikke bare trykke penger og tro at ting går, altså, du er nødt til å lage en ting for å ha en ting. Og det var hans største bekymring, at folk ikke skjønte det, at hvis ikke du lager et brød, hvis ikke lager kønn til det brødet, så har du ikke noe brød, og det går ikke at banken sier at du skal få en støtte, for du har ikke brød å bruke penger på. Nei, og så er det en ting til, det blir flere mennesker i verden. Ja. Vi har klimaendringer som gjør at det blir mer og mer ørken, så alt er jo logisk. Vi skal ikke være rakettforskere for å skjønne det, og så har vi utrygghet som nå kommer for fullt. Så sånn sett så har vi faktisk opplevd det som gjør at vi burde ha alle forutsatte, og så mye glupe huer som finnes. Det lages datateknologi hver dag som kan få oss til å gjøre utrolige ting. Ja. Og det er operasjoner fra folk som du nesten ikke kan tro de klarer å gjøre. Ja. Men da kommer det mest enkleste er ofte det beste. Vi må ha mat. Og så er det sånn at hvis vi har fyllt opp matlagret vårt nå i dag, så er det ikke sånn at vi må kaste det i morgen. Nei. Jo... Altså, vi... Og mye behøver ikke kastes i hele tatt. En ris, hvis du kjøper ris, kan 30 år. Ja, 30 år. Så hvis du sørger for det, og så kjøper du noen pulver i noe sånt der som ja. Du kan lage. Må du stille fra Kina da. Helt riktig. Sånn som trekker noen ting. Vatten, rent vatten. Hvor lenge har vi vet, i Norge, at utlendingen er jo sjokkert når vi stopper langs vegen på turen opp mot Østerdal, så drekk vatten til kaldkjellet. Ja, ja, ja. Du kan ikke gjøre det hvis du er i Europa. Vi er en av de få landene som kan gjøre det. Plutselig er det slutt med det. Det er ikke noe som er lettere enn å stoppe strømmen i Norge og stoppe vattnet, altså forgifte vattnet. Nå høres det dramatisk ut. Nei, men vi er der. Vi har da sett at det har gått gæren før i tiden, så det er lov til å bruke huet litt. Da. Ja, men mat forberedt. Både hermetikk og det på hytta som jo broderen arvet er noen kille, han hadde potetmos fra 68 igjen, så det var... Gikk det? Ja, funker den. Men hva skal folk gjøre? Hva skal de gjøre? Hvis vi skal ha en oppfordring til folk nå, så klart så er det å være med å dele innlegget, spre budskapet og begynne å tenke litt på matsikkerheten. Men hva kan enkeltpersoner gjøre? Det er ikke bare... Altså,
Gardbrukere må sette ned foten dumme, og de kan ikke drive seg selv til konkurs. Men... Nei, det er det som skjer nå. Det er jo at nok er nok, altså det er jo nådd i grense. Det er jo å ta så enkelt som kapitalkostnader. Hvis noen skal inn igjen i næringen her, hva de trengt av penger. Altså, en ting er å bygge seg et fjøs, men buskapen da. Skal du kjøpe en buskap til borti 15 millioner for å sette deg inn der, for å produsere mat? Da må du ut med 1,2 millioner i året i renter og avdrag hvert år i 20 år. Ja, hvis vi har den renta vi har nå da. Ja. Den kan det gå opp. Og så er det, det er, jeg legger merke til rundt oss, i hvert fall i Løten, og det sikkert at det er mange yngre som veldig flinke og veldig på. De har alle forutsetninger for å bli bære bønder løs. Ja. Og da må dommene legge til rette, for disse her er de første som sier at dette gidder ikke. De sier at dette, her, dette er ingen vis for oss å drive med. Så du kan si at sånn sett så er det, det er, vi må passe på at ikke stoppe det også. Det er akkurat som på skolene. Hvis det plutselig, hvis plutselig noen ikke vil være barnehageansatte mer, hva da? Jo, da har vi et problem. Det så der lurvete unga, de får ingen til å ta vare på seg. Ja. Så du kan si at det er jo sånn det fungerer. Så alle har jo for så vidt sitt, men... Ja, det er det som er frykten nå. Det er jo de da som ser at dette her, hva fankeren er vitsen. Vi investerer da 10 millioner i kapital for å drive en husdyrproduksjon. Og så har vi tatt avkastning på den produksjonen helt tatt. Da kan man ta de penger og kjøpe seg leiligheter i Oslo og leie ut. Ja, og går for det tørrkål, så konker det så det smell. Ja. Og da har de både verdistigning og minimum 5% avkastning. De har jo alt for det. Mm. Det er jo det som er nå, at er du slik det er nå, og skal du overdra til neste generasjon, du kan jo ikke... Nei, du kan, ikke sette, dem den, du kan ikke sette dem i den gjelda der. Nei, det er dårlig gjort å gjøre mot ungene sine. Det må være en viss stolthet over det, og det tror jeg vi får tilbake, og jeg tror at det her går veldig bra til slutt, men vi trenger å legge trykket på, slik at det er de som da er ansvarlig for at jeg skjønner det, og så vil jeg med all ydmykhet si at jeg håper at vi klarer å lage det som forbrukeren vil ha, og, jeg ønsker, og det ønsker vi, og vi ønsker tips, hva er det dere ønsker, og hva vil jeg ha, for det er dem vi må spille på lag med, for å få trykket på politikeren, vi kan ikke gjøre oss uvenn, og det er vi livredde for, det er det vi er fryktelig redde for, i hvert fall personlig, det er du og Christian, ja, det er forbrukeren som står i høysetet, den vanlige forbruker som hver dag reser på butikken og kjøper mat, det er han vi skal serve. Ja. Og så må vi også si med all ydmykhet, de som da har butikker og kjører hardt på det, ja da, man har tjent mye penger, men vi skal være litt forsiktige, vi skal passe oss litt. Det er en næring som alle må stå sammen, og så må penger fordeles. Det er fordelingen som kanskje er utfordringen da. Vi må ha en fordeling så alle får sitt, slik at vi klarer å holde stegene i gang. Mm. Det er som i Norge, vi kan aldri bli best på pris, uansett hva det er, men vi kan bli best på dyrevelferd og gjøre det forbrukeren ønsker. Mm. Og hvis vi skal helt tatt overleve med det yrket, eller som gardbrukere, uansett om det er kylling, gris eller ku, så må vi lytte til forbrukeren. Mm. Hvis forbrukeren vil ha det slik, så må vi legge opp liste etter det. Og da ser jeg et eksempel på det. Det er jo nå at vi skal over på løsdriftskravet som har kommet. Mm. Og da må jo inn midler, hvis vi ønsker at vi skal drive med dyr i Norge. Mm. Og da kommer de til å ta seg selv. Det er... Og så går det med grønnsaksprodusenter, poteter, gulrøter. Og... Samme med dem. Det er samme, samme situasjon. Dom, altså kylling dom. Fikk jo 24 øre oppe på prisen på kraft fredag. Ja. Det er 100 000 så det har... på en oppgang for dem på et år. Mm. Så det er samme med dem. Det er, de har nok vært, jeg tror nok økonomien på de kraftforkrevende har vært noe bær akkurat nå, men de ligger jo også nå og ser at kostene de søker, så de får det etter hvert dom. Så det er for så vidt. Så dette går utover vegetarianer også? Ja, det går utover alle. Og som sagt, jeg tror, og det er, har vi enige på, at nå er det alt for lite storfiskjøtt, men jeg tror nok det at matsedlen, at du kan ete litt mer grønt og ete litt mer fiber, det er det ingen tvil om, og det er sunt for oss alle. Det er ikke der problemet ligger. Men problemet er at vi må prøve å lage mat av de ressursene vi har, som er da miljømessig forsvarlig. Mm. Og der mener jeg på storfisk, selv om vi har skylda for at vi både raper og fiser, så er det en ting. Vi kan lage kjøtt og mat, animalsk mat, ta produkter som folk ikke kan ete direkte selv. Og da mener vi at det er greit. Og det lå søvn. Mm. Og så har vi alle de andre. Men alt er en feil. Nei, jeg ser med skrekk på grønnsak og potet. Akkurat det samme. Ja, for de trenger jo energi dem også. Ja, de skal gjørsle. De skal vattning. Jo... Vattning, ja. De skal vattne. Og der har de fått avslag fra bondelaget. Mm. Det er ikke noe kompensasjon for vattning, så du risikerer nå for noen som skal drive med grønnsaker eller korn, da, som har tilgang på vattning, at det, hva skal de gjøre? Skal de kjøre at det derfor går i dundrende underskudd, eller skal vi prøve å produsere den maten vi kan? Strømmen har vi jo der. Ja, men det poenget er at du kan ikke bruke strøm dom nå. Det lønner seg ikke. Så det vil ikke fysisk lønne seg. Nei. Det vil si at da får de lavere avlinger. Lågere heter det på løpet. Ja. Og da igjen så går det utover hva vi har i butikken. Ja, det er igjen det der til slutt da. Ja. Dette er et hjul som alle er avhengig av hverandre. Var så snill, så må vi stå sammen om det. Så må vi prøve å få det beste ut av det. Vi appellerer til politikere, uansett parti, uansett kjønn, om å skjønne alvoret.
Hvorfor tror du at politikere ikke tar alvoret? Presset er stort på alle kanter, spesielt når vi har hatt en pandemi som folk har slitnet av, og spesielt politikere. Og så har du det med Ukraina, som har da selvsagt legget seg over som et slør. Med all mulig respekt, vi skal være så ærlig å si det. Det er tøft, og jeg, sånn som du nevnte Trygve Slagsvold, du får jo noe unødvendig kritikk. Jeg tror det har vært en tøff post å sette seg inn i. Er det unødvendig kritikk? Nei, men altså, det er ikke lett da, og det er noe og som sier... Noe, nei, jeg synes når vi ser noe, så må vi bare si det. Ja, da. Du kan ikke være så politisk korrekt, for etter det, altså, det går ikke akkurat vegen dette her. Nei, men det handler om å info nå fremme, og når du da, det er jo det som er med oss, og når de ikke vet bære, så skal vi ikke forvente mer, eller? Ja, den kommer ut og prater med deg, hva er den innsett å prate med deg, hvis dere... Vi har sett at den kanskje har vært litt fraveien, og det er det flere som sier, og hva som er grunnen til det, det er ingen som vet, men det er viktigere ting, men han har vært veldig flink til å prate om grasrota, han har pratet om kjæringa på hjørnet og slike ting, da må han rese og møte kjæringa på hjørnet en gang til. Ja. For å høre hva han sier nå. Jeg tror det er viktig, og det tror jeg helt alle politikere uansett. Jo. Det må ikke bli slik at Stortinget blir en plass hvor du har, er en egen organisasjon som da... De får jo betalt for å jobbe for Øst, da. De får betalt for å jobbe for Øst, og det... For å være helt ærlig, så synes jeg faktisk at både statsminister og mange andre skulle egentlig hatt enda bare betalt, og så skulle vi forlangt enda mer til dem, for å si rett ut, for det er jo ikke noe galt å si at i forhold til andre jobber rundt omkring i Norge, så er det dårlig betalt. Ja, da, og det synes jeg absolutt. Og da, uansett hva de gjør, så vil det være noen som er misfornøyd. De har fått billig mat på kantina si, har de ikke det? Får de det? Mat, jo, de har fått. Så de har i hvert fall vært sponset der, da, så de får litt billig mat. Og vi kan godt kjøre litt åt dem, det har vi pratet litt på, Christian. Vi kan lage litt mat åt dem, det har vi muligheten til, så vi kan godt steke litt hamburgere vi, og får vi med bakken øvre gasjmat og litt sånn, så reser vi inn der og så serverer litt hvis de føler på det. Men, og smører dem litt da. Men blir det noen demonstrasjoner til slutt? Altså... Nei, nå tar vi en ting med ungen, Christian, gjør vi ikke det? Og det, vi er da bare to vanlige fartigslige bønder, så du kan si at det er fryktelig mange engasjerte, og det er jo det som er litt bra nå, at folk står sammen. Det er forferdelig trøkk. Så helt ærlig, hvis ikke varen blir levert i mai, Så blir det ubehagelig å være noen som bestemmer. Vi skal ikke gå ut over forbrukeren, det er fryktelig viktig. Vi skal ikke være noen aksjonsvirksomhet som går ut over han som vi skal lave ta. Det er veldig viktig. Nei, det er overhovedet ikke. Det er ikke snakk om noen aksjoner eller aksjon dette er bare realiteten. Vi har meldt inn og varslet. Dere har satt frem kulerammer og sier at dette går ikke opp. Ja, det er det vi har gjort. Og da er det våres plikt å varsle slakteri også, og at de får planlagt det som kommer til å skje. Og grunnen til at de ikke vil ut med tallene, det er jo for at det er det prognosetallene. De mister oversikten når det blir meldt inn som det gjør nå. For dette raset kommer til neste år. Når det blir levert dyra nå, så blir det ikke noe slakt neste år. Nei, da er det litt arbeidsplasser der, eller? Nei, og da kan du ta neste trinn, da. Hva slags arbeidsplasser er det i næringsmiddelindustrien med Tine og Nordtura, med de arbeidsplasser de har, og all den transportbransjen? Altså, det er jo helt galskap at de ikke klarer å komme noen kompensasjon. Mange transportfirmaer skal gå konkurs, da. Altså, landbruket uten transportnæringen er jo ikke mulig. Nei, vi bor i Norge, liksom. Jeg hører det nå, jeg har en som jeg kjenner godt. Han driver et eget firma, han har noen ansatte, og han prater på en halv million ekstra i året i diesel. Ja, for det er fett. Larsen er en flink gutt. Han har begynt på null og scratch i en alder av 20 år, og nå har han passert så vidt 30. Han har vel en 6-7 ansatte, og det går en halv million ekstra. Og han klager ikke, det er det verste av alt. Han gjør så godt han kan. Men jeg har sett nå på nett at det er noen som sier at nå er det en del som må flagge ut der også. Ja, og marginen er ikke noe store. Det er samme situasjon. Det er samme som i landbruket. Altså nå at landbruket, de som da ikke har kjøpt gjørsel enda, de som ikke har klart å betale regningen sin, det går ikke lenger før banka vil ha inn at kapitalen. Så og det er litt av poenget her, altså vi, nå syter vi på vår måte, men jeg synes altså, nei, det er ikke syter, det er syter. De har vi fryktelig vondt da, for det ser vi merker jo det, vi som kjører produkter til oss, og vi spør dem jo, og de er jo ærlige på det, at vi har utfordringer. Og de har jo prøvd å få til å møte dem, og jeg tror de faktisk har opplevd at de rette folk har ikke kommet en gang på møtet dem. Det går rykter om. Ja. Så det er flere som er i denne båten der. Så for folk får ikke, det havner ikke i butikker, de blir ikke sleppende, droppet ned i et helikopter. Det, og det har jeg hørt flere ganger, han prater jo på at Oslo liksom skulle bli fritt for lastebiler. Ja vel, hva som kan få til det da? Transportnæringen, du ser jo alle som er på vegen og kjører døgn rundt. Så det er jo på en måte et helt apparat. Som er rundt oss, og det er vi opptatt av skal fungere da. Og det ser jeg på felleskjøp, alle som laget forhold til oss, og Strand, Løten, Mølle, alle sliter jo nå, vet ikke hva de skal gjøre, og vet jo at når vi slutter å betale, så er det i hvert fall slutt. Ja. Så det får en effekt uansett.
Nei, hva skal vi gjøre, Kara? Nei, vi kjører på. Vi optimister og satser på at det budskapet og veldig glad for at vi fikk lov til å komme hit i dag. Sett i stor pris på begge to, Kristian. Ja da. Gjør vi til det? Jeg synes vi var. Du hadde med sjokolade, og han har servert kaffe og blir her nå. Nei, det ikke verst bare det. Nei. Men tar media taket her nå? Kommer det fram i VG, Dagblad og TV2-nyhetene, og så sender det fram? Nei, men hvis vi vi synes du har tatt tak i det, vi glad for det, vi. Vi glad for at mange bekker små, det stor, akkurat det. Blitt en stor også. Og det men det skal være klare med landbruk også. Mange bekker små. Altså alle dem som driver... Og det litt av poenget. Det de er like viktige. De er like viktige. Og det folk, jeg har fått meldinger til folk som virkelig har satt seg ned og laget rapporter selv på egne galer. De har ikke allverdens produksjon, men du verdens rike for et bidrag der. Mm. Så det Det er jo de som er mangfold og bidrag over hele Norge. Det helt riktig. Det er de som trengs. Eller de som driver med at det der som en hobby, i stedet for å abonnere på Aftenposten, ja. Så driver de med at det der attott. For det blir mat av det også. Ja, det blir mat av det også. De har full jobb, og så driver om at det der, og produserer faktisk mat på noe som ikke hadde vært brukt i hele tatt. Det de som er like viktige som de som er heltidsbønder som prøver å leve til det. Vi må ha alle. Vi trenger både hobbybønder, deltidsbønder, vi trenger transportører, og vi trenger alt. Og det det som viktig å se, og det passer vi oss for å ikke bli så navlebeskudd og tro at det stakkars, så kommer på at det stakkars meg-syndrommet. Mm. Det en helt stor kake. Så enkelt, og så det fordelingen av det. Vi bor i et sosialdemokratisk system, så lær noe det fungerer som det da. Mm. At det ikke blir all kapitalen havner på noen få hender. Det to ting som skaper krig i verden. Det store forskjeller på folk, og lite mat. Mm. Men det som jeg kjenner jo selv, og på med, det når telefonselgere ringer, og jeg sulten. Sult skaper noe annet i kroppen. Ja, det skjer ting. Så telefonsalger er som regel heldigere med på møte hvis de treffer med etter jeg etter, eller rett før jeg skal etter. Ja. Nå skal jeg ringe og utsette regninger, det drev jeg med nå, i hvert fall før jeg var fryktelig mye av det, så lærte jeg jo det at du utsette alle regninger på mandag, tirsdag, det var størst onsdag, torsdag, og ikke fredag, for da var folk hjemme. Du ringte på onsdag, torsdag, etter lunsj. Etter lunsj. For da hadde folk etter, da var det midt i uka, og litt sånn fremover mot helgen. Mandag var de sur og grinte og skulle på noen sånne målrømsmøter og slik, og tirsdag var de sånn småsnuskete. Men på onsdag, torsdag, etter lunsj, da var de mye lettere etter 12. Skal ringe aldri 11 til 12, for da sitter de bra til å et og bli irritert, for de ikke får etter. Mm. Så det beste etter 12 på onsdag og torsdag. Det et godt råd. Å være hyggelig å bli. Hyggelig. Og hvis du kan sykelusten hos damen i tillegg, så det helt perfekt. Da er det mål. Ja, hjelp deg på Kara. Jeg sykelust på også, Kristian. Det har jeg hørt rykter om hjemme. Jeg hører stadig om det. Og jeg, dessverre så det rett. Det bare tøffer meg opp igjen å si at det er motsatt. Jeg har ikke tenkt meg sagt noe, men nå skal jeg i hvert fall si minst mulig, så ikke at det her, for da har det vært veldig hyggelig. Ja, veldig trivelig. Og engasjerende, og trivelig. Men folk må bruke stemma si, og de får bruke sine sosiale medier. Nå må vi si ifra. Nok er nok. Ja, det jo det som hvis vi ønsker oss mat til neste år, og om vi ønsker oss mat om 5 år, så det dette som realiteten. Den blir til deg, hvis det vi ikke gjør noe. Folk i byer skal ikke svelte ihjel og fryse ihjel. Nei. Det skal ikke være mulig i Norge. Nei. Jeg synes det flaut når jeg hører om folk ikke har råd til å betale strømregningen sine. Punkt 1. Punkt 2 at de da ikke har råd til å kjøpe mat. Det forbudt, etter norsk lov, bør være. Mm. Og jeg hadde vært flau hvis jeg hadde søttet på Stortinget og opplevd det. Det unødvendig. Og muligheter til å løse, så vær så god, de får sette i gang å løse det. Fiks det det de har betalt for. Det jo som du sier om strømkompensasjon, den jo 80% av, altså når strømprisen nå allikevel er 5 kroner i kilowatten, så betaler vi over i kroner. Ja. Så kompensasjon, de tjener jo penger som bærer der på at allikevel. Ikke bra. Det ikke bra altså. Det nesten uten at det går, uten at folk blir enda sentret. Du vet hva de gjør i Frankrike, for franske bønder, det var vel i 80-90-årene, der var det jo mye styr der. Og de gjorde legenda, Hæ? Gjør det enda. Ja. Der kom det plutselig metta trailer inn på Champs-Élysées, rygge bakover, og sette ned lemma, og da slapp de ut flere hundre sauer, som da fløg rundt i Paris gater, for å markere. Jeg tenkte på det samme igjen, Kristian, vi skal ta kur vi da, så med hønn. Så da får folk bare glede seg til at, nei du, vi kommer til å gjære inn rundt Stortinget, så det kun dum, for den vanlige norske forbruker skal ikke oppleve noe sånt. Nei, vi har en jobb å gjøre, folkens. Ja, vi har det. Ja. Takk for at du kom. Takk for at jeg står opp, og for at det betyr mye for meg og unga mine, og dem jeg bryr meg om. Det betyr for oss, vi skal mat, vi har godt å høre. Vi trenger fôr. Takk. Skal være skinn må være stramt. Takk, Kara.